Da er vi tilbake fra Kristiansund og klar for en ny oppgave. Og hovedpersoner i dagens parti er Berge Østenstad, mange ganger norgesmester, som spiller hvit. Og svart er Helge Nordahl, internasjonal mester, også en veldig god spiller. Og Berge begynte med D4, som han veldig ofte gjør. Og Helge svarte med D5. C4. Dronning Gambit, veldig populær åpning. E6. Springer C3. Og nå spilte Helge C5. Tarrasch-varianten i Dronning Gambit. Der svart ofte får en isolert bonde i sentrum. Og Berge slo på D5. Nå er det vanligst å slå tilbake på D5. Men Helge slo i stedet for på D4. Von Hennig Schara-gambitten. Og hvit slo bonden. Og dekker samtidig sin egen bonde. Og nå viser svarts første poeng seg. Springer C6. Vinner et tempo siden springeren kan ikke slås. Da henger dronningen. Så hvit gikk tilbake med dronningen. Og svart slo på D5. Men nå måtte hvit igjen ut med dronningen. Dronning slår D5. Nå er det mulig å spille løper E6, og så prøve å få til noe med springer B4. Men bedre er nok løper D7, som Nordahl gjorde. Og nå burde hvit spille springer F3 og E3, litt forsiktig, og hvit står litt bedre. Men Berge spilte i stedet for løper G5, som nok er litt for aktivt. Springer F6, dronning D2, og nå spilte Nordahl et sterkt trekk. Dronning A5, frykter ikke dobbeltbonden her, men Østenstad slo likevel her. Og fortsatte med G3, som nok også er for tregt å bruke enda flere trekk før man får ut noen nye brikker. Nordahl rokerte langt, og det gjorde også Østenstad. Løper F5 med avdekket på dronningen. Dronning F4. Og nå fikk Nordahl sin store sjanse. Hva kunne svart ha gjort her?